Word og stavkontroll i Word har begrensninger. Det er fordi at de sjekker på syntaks. Sant? Vi snakket om det her tidligere. Vi snakket om leksikals. Altså O. Og vi snakket om syntaks. Altså grammatikk. Snakket vi om semantikk, som er mening. Og tekstbehandleren jobber her. Når får vi rød strek under et ord, når et ord ikke finnes i ordboken. Det betyr ikke at ord er feil, det betyr bare at det ikke finnes i ordboken. Det kan likevel være et rett ord. Vi kan skrive I have a red car, som ikke har mening, men det er riktig syntaks. Det er fordi at tekstbehandleren sjekker ikke på semantikk. Nå er det vanskelig å bygge semantikk inn. Vi gjør det selvfølgelig i programmeringsspråk. Så når vi lager program, så er jo meningen med programmet veldig viktig, og det uttrykkes direkte i språket. Det er ikke sikkert at maskinen forstår ikke hva som gjøres, men vi sier nå skal du sortere det her. Da sorterer han, og hensikten er så får de rekkefølge etterpå. Så når vi arbeider programspråk, så har vi full kontroll på alt. Ikke tilfeldig hvilken ord vi skal med. Det minste feil i syntaksen kommer istedenfor punktum som er ut med feil. Semantikken har vi bygd inn i programmet. Men i naturlige språk, så vil vi ha en stavkontroll, som sjekker om ordet finnes i ordboken. Finnes ikke der det er feil. Vi har en grammatikkontroll som følger noen enkle regler. Vi tester ikke all grammatikk, det er masse riktige setninger på norsk som får bli markert her, og det er masse feilesetninger som går hus forbi. Nå er ikke det lett å bygge inn mening i naturlige språk, men vi kan sammenligne med hva andre folk har skrevet, og så håper vi at det gir mening, altså flertalssyn. Så vi har da bygd opp en prototype som baserer seg på å hente tekst fra webben, og så oppgir vi en setning, og så sammenligner vi med det som finnes i vårt tekstarkiv som vi henter fra webben. Hadde vi vært Google og hatt en million maskiner, så hadde ikke vi trengt en indeks, da kunne vi søkt i hele tekster, men vårt problem er at det tar lang tid å søke i hele tekster. Altså bygger vi en indeks, gjør at vi lettere finner frem til de filene, der de ordene vi har i den setningen brukeren oppgitt, der de finnes. Så vi har bygd et indeksstruktur for å gjøre det lettere å analysere. For å bygge indeksstrukturen satte i gang den maskinen, tror han gikk i to uker før han var fornøyd, da han bygd indeks over de filene jeg hadde. Men det er nødvendig fordi jeg hadde én PC, mens Google hadde en million PC. Ok, vi så på hvordan dette var bygd opp. Vi hadde en spideren, vi oppga noen URL-er, den gikk ut på nettet, den lette. Jeg tok den teksten han fant, renset han, laget han i filer, og så fulgte han PDF og HTML og doc-linket videre. Og alt ble laget i tekstfilet. Indeksbyggeren, den var altså nødvendig fordi vi hadde en datamaskin. Vi bygde opp en liste på hvert ord, hvilken filer forekommer det ordet, og for hver fil, en liste over ord og hvilke linjer de ordene forekommer til. Det er for at vi skulle få kjappere aksess. Og så hadde vi 2,5 GB med tekst på engelsk, og vi hadde 1 GB med tekst på norsk. Og analyseringsprogrammet, det forsøker alle muligheter. Så det forsøker stjerne live at London, I stjerne at London, I live stjerne London, og I live at stjerne. Så det forsøker alle muligheter. Og så kommer det frem da, etter forsøkt alle myndighetene, at de fleste som har skrevet en sånn setning, de skriver I live in London, og ikke at. Og det er så mange at vi er fornøyde med dette resultatet. Men det som slår oss er når du har en konkret setning, selv om du har 2,5 GB med tekst, så finner ikke du så veldig mange som har tilsvarende. Vi
fant I Live in London, fant vi i 6 forskjellige setninger. Og siden det ligner på ett og in, ligner på hverandre, altså I Live in London, bare forekom 6 ganger, og det ligner på ett, det bare lite ord, det forskjellige, så foreslår vi den teksten der med ganske høy kontinens. We had ice cream for dessert. Det ikke dessert, det dessert, det ørken. Og her fant vi, we had ice cream for dessert, med 3 treff, og we had ice cream for breakfast, fant vi med, ja, det var 2 treff på den og 1 treff på den. Vi ga denne en score på 0, fordi det var så stor forskjell mellom breakfast og dessert, mens dessert og dessert var ganske likt. Så vi foreslår vi et ice cream for dessert med ganske lav konfidens, for vi fant ikke så mange ganger. Problemet jo selvfølgelig at det jo så mange måter å skrive en setning på, og noen kunne skrive we had chocolate ice cream for dessert, og det vil ikke vi finne når det er på dessert. Men den retter den feil også da, med en lav konfidens. Så det klart at vi trenger enda større tekstfiler, det helt klart. Hva type feil kan vi finne? Jo, her har vi overfart en C blitt en F, så en car har blitt en F. Den finner vi. Vi blander dessert og dessert. Den finner han. Vi bruker feil preposisjon. In, at, on. Den fikser han. Hvis vi skriver Beethoven ved født i 1970, så vil han rette det til 1770. Hvorfor det? Jo, for de fleste som skriver den setningen Beethoven was born in, de skriver 1770. Så hvis jeg skriver mot Everest, 2000 meter høy, så vil han rette det mot Everest, 8432 meter høy. De fleste feil som vi gjør når vi skriver. Nå feiler systemet. Jo, vi skriver we eat avocado. Kan vi rette til we eat apples? Hvorfor det? For den forekommer mange ganger. Men klart, systemet vil jo aldri rette, det vil jo bare foreslå. Men vi kan jo ha laget lærende systemer også, så hvis ingen retter avokado til apples, så kan vi tenke neste gang, det her dropper vi å snakke om. Neptune is the outer planet in the solar system. Kan vi korrekte til Pluto is the outer planet, for det mer data om at Pluto den ytre planeten. Nå fant man ut at Pluto nylig ikke en planet, og altså det Neptun som den æren. Og selvfølgelig når vi har datospesifikke setninger, the Prime Minister of Great Britain is, det vil jo skifte hele tiden. Men jeg ser at det ikke noe problem, det påstår jeg her. Fordi at dette jo bare forslag til en kompetent bruker. Brukeren kompetent på det han har skrevet, men nødvendigvis ikke kompetent på riktig staving på engelsk eller norsk. Så det ingen fare for at han skal rette Neptun til Pluto til Neptun her. Og så kan vi også lage et lærende system, som jeg sa, slik at han vet hva som populære forslag og hva som ikke populære forslag. Og så må vi tenke på å ta inn data. Vi kan se på nå det her blir. Prototypen bare en prototyp. Vi har 1 gigabyte på engelsk og 2 på norsk, og 2,5 gigabyte på engelsk. Og det ikke mye, det mye, men det ikke nok, langt fra nok på å få nok setninger. Det fordi det finnes så mange kombinasjoner av ord og setninger, så vi går på en konkret setning, til og med I live at London, vi finner ikke mange av den heller. Og det litt rart egentlig, men det det at det så mange kombinasjoner at vi må ha svære sånne tekstdatabaser. Og så problemet når vi plukker tekst fra nettet, så får vi med oss masse feil. Og selv om vi sier at vi skal ha minst 10 forekomster av ord, så får vi likevel det mer enn 10 feilstavinger av det samme ordet.
Et annet problem, vi får masse repeterbar tekst. Fordi at linkene linker til hverandre. Så vi går inn på VG, og vi finner en nyhet. Flott, vi tar teksten og legger den ned i arkivet vårt. Og så linker vi videre til Romsdals Budstikker, så finner samme nyhetsinnslag en gang til, men den samme teksten. Så vi lager mye lik tekst, for det er et problem. Og så er systemet alt for tregt til å håndtere mange brukere. Men det tar masse feil, og i dette her artikkel som jeg viste fra 2004, hadde vi masse eksempler. Alle de feilene lade plukket ut. Then I had a red far, og den med ice cream og hele greia. Hva trenger vi? Jo, vi må ha et bedre tekstgrunnlag. Vi må ha et program som sjekker kvaliteten på teksten. Og ignorerer sider med dårlig tekst. Eller enda bedre, bygge opp tekstarkivet basert på bøker, rapporter, offentlige rapporter, vitenskapelige papirer. Det kan gi oss et mye bedre grunnlag enn det vi gjør nå når vi bare går ut og henter tekst fra det ville webbet. Og så kunne vi gjerne hatt sånne sider med millioner av PC-er, sånn som Google har. For dette er åpenbart en oppgave som går på parallell data. To Google-folk, Dean and Gemawatt, har da laget en enkel parallell algoritme. Ideen er algoritmer som arbeider i parallell på lange datasett. Så de har en map-operasjon og en reduce-operasjon. Ideen er vi vil finne I live at London, alle forekomster tilsvarende setninger. De sender ut en kommando. Vi har en million datamaskiner, så alle leter i sitt arkiv etter den setningen. De returnerer tilbake at de har funnet den, og da har vi en reduce-kommando som da samler det her og prosesserer det. Så hadde vi hatt parallelle dataanlegg, så kunne vi utnyttet det her. Ønsker vi å skrive som flertallet? For det er jo det de egentlig gjør. De blir foreslått at de skal skrive sånn som alle andre skriver. Og mitt svar er ja, når vi skriver i fremmedspråk, eller når vi ikke er så veldig gode å skrive norsk. Det er ikke så farlig at dine setningskonstruksjoner ligner på andre, hvis du vil at de skal være rett. Kan vi la dette her verktøy ta seg alt? Nei, vi må få et forslag, og så må vi si ja eller nei. Det er disse verktøyene, både stavekontroll og grammatikkontroll, og det her egentlig gjør, det er så omdanne skrivekunnskap til lesekunnskap. Vi er alltid mye flinkere å lese enn det til å skrive. Så det her tar og omgjør en setning, we had ice cream for dessert, omgjør til we had ice cream for dessert, og så sier jo brukeren, ja selvfølgelig skal det være dessert, og så retter han. Men når du får det skrevet alternativene, så blir det lesekunnskapen din du bruker, ikke skrivekunnskapen, og det, der er det mye bedre. Finner vi eksempler på alle setninger? Nei. Og selv med 2,5 GB tekst, så er det masse setninger som vi ikke finner data på. Hvorfor har ikke Google en sånn løsning? Jeg tror nok at språkoversetning er begrenset bruk, men de gjør jo det ganske bra, så hvorfor kan ikke de tillate en sånn kulturleser. For Google har jo alt, de har jo tekstdataene og alle ressursene som skal til, og det ligner jo på språkoversetter. Så det er kjempefint hvis vi hadde skrevet en artikkel på engelsk, bare kunne snakke den til Google og få den tilbake med forslag til forbedring. Og jeg tror jo at den vil bli bedre enn en språkoversetter. Falske negativ. Systemet foreslår, for eksempel we eat avocado, foreslår we eat apple. Det er ikke en alvorlig feil, for du vil aldri finne på å rette det til epler, for du forstår hvorfor systemet gjør det, men problemet er at det kan være litt enerverende å få disse her feilrettingene. Jeg synes jo grammatikkontroll på norsk er jo såpass dårlig at du får en hel høy med markert en hel høy med setninger som er riktig, men som grammatikkontroll mener kanskje feil.
Så det er klart at det kan være irriterende. Så hvis vi hadde mange maskiner og et svært tekstlager, så kunne vi finne veldig mange feil. Arbeider selvfølgelig alle språk. Det er ikke noe problem med norsk, spansk, svensk, russisk, tysk. Vi trenger bare å finne en kilde på det aktuelle språket. Men det er selvfølgelig skriftlige språk. Kan arbeide offline eller online. Og stavekontroll var jo før en offline, eller vi gikk gjennom ett og ett ord. Og nå er det blitt et online-verktøy, og det samme kan skje med det her. Og så kan vi tenke oss at vi kunne ha tekstgrunnlag som kan reflektere stil. Så for eksempel hvis vi skal lese korrektur på juridiske dokumenter, så kunne vi sammenligne med et tekstgrunnlag fra juridiske dokumenter. Så her er jo det mulighet til å gjøre noe nytt. Men altså, vi har laget det som prototype, vi har presentert en del artikler om det her, men vi har ikke mulighet til å gå videre, for vi har ikke de der pengene som skal til for å bygge et svært datanett. Dette er jo også et eksempel på big data. Her bruker vi datamengder, ikke så veldig big, og vi forsøker å håndtere det med vanlige filer, noe som gjør at det går ganske tregt, men vi forsøker å bruke data som finnes for å lese korrektur. Men andre eksempler som vi snakket om, undersøke hva kundene kjøper, veldig viktig, klart effektivt. Du lærer alt om hylleplassering og om reklame og målrettet reklame. Anbefalesystemer, altså andre brukere kjøpte dette, sånn som både Netflix og Amazon bruker. Trafikkanalyse for å planlegge nye flyruter, det snakket vi om. Og selvfølgelig i vitenskap, meteorologi, medisin, fysikk, astronomi. Her bruker man store data. Masse andre områder. Så det vi har nettopp sett på, det er et konkret eksempel på å utnytte store datamengder, selv om de ikke er så veldig store. Hvor får vi data fra web, som vi gjorde? Fra hva brukerne gjør på web, blant annet Google er flink til å, hver gang vi gir et søkeord, så samler Google opp, og du kan finne statistikk på Google, eller kjøpe statistikk på Google, om hva slags søkeord folk bruker. Og så kan vi hente data fra automatiske sensorer, kamera, røntgenapparater, temperaturmålere, og så videre. Alt det her kan man plassere ut. Og så har vi den datakassen og den programvaren som er nødvendig for å analysere de da. Så se på det her som et eksempel på et big data case, selv om det ikke er så veldig mye data. Så vi kan bruke de store datamengdene for å forstå prosesser, i vårt tilfelle for korrekturlesing, og vil bli viktig, selv om det har begynt å komme en del sånne motforestillinger, og det går på at det ikke er så enkelt likevel. Det er ikke alle data som er verdifulle i ettertid. Det kan ha skjedd strukturendringer, sånn trafikkdata. Ok, de samler trafikkdata, for de lurer på om de skal bygge en bro. De samler trafikkdata, og så bygger de Hardangerbroen, og så viser det seg at de får 30% mindre trafikk enn forventet. Det er jo ille. Det er noen gjort en dårlig jobb. Men selvfølgelig, etter du har bygd Hardangerbroen, så er alle gamle trafikkdata uinteressante, for nå har folk fått nye kjøremaskiner. Så sånn er data endrer seg hele tiden, og de gamle dataene, de blir mindre aktuelle etter det. Og så kan det være sånne data som karakterdata, som er helt laget på enhver tid, og ikke relevant over tid. Så det er nok et problem som gjør at big data blir liksom diskutert. Er det så smart som mange tror? Yes, da har vi tatt den. Da skal vi ta en annen case. Vi har god tid nå, jeg tror vi har. Og den vil si litt om hva vi kan bruke. Også big data, men ikke så veldig big igjen. Det som vi kan takle innenfor et vanlig datasystem. Vi har hurtigbåter som går mellom Kristiansund og Trondheim. Det er vårt case. Samferdselavdelingen i fylket vil ha terminaler på alle steder som hurtigbåten trafikerer, og skal si noe om forsinkelser og anvisninger.
Okay? En enkel og tradisjonell løsning er å gi en rutetabell. Fordelen med den at den enkel, ulempen med den at den statisk. Den viser selvfølgelig ikke forsinkelse. Den her blir trygt og utgitt og varer et år eller noe sånt. Forutsett at alt går som planlagt, men spesielt med hurtigbåter, de er væravhengige. Vind, store bølger kan føre til forsinkelse. Så rutetabell er ikke noen god løsning. GPS, da kan vi bestemme posisjonen til hurtigbåten. Og så kan vi regne ankomsttider ut fra gjennomsnittlig fart. En del systemer bruker det her, for eksempel systemer for bussruter og sånne ting. Du vet posisjonen til bussen, det er 3 kilometer fra der du er. Farten er 60 kilometer i timen, og så tenker du, yes, her vil det da gå 1,5 minutt, så er bussen her. Men det kan jo hende at bussen nå kjører inn i en kø, og blir stående i 20 minutter før han kommer videre. Så svakheten er at virkelig fart videre frem var ukjent. Kan vi påvirke bølgehøyde på båter og på busser og biler og trafikk. Og det kan jo hende, hvis båten kjører fra Kristiansund her, så skal han rundt dette neset, og så er det stor sjø, så han kjører veldig sakte her, og du begynner å se på klokken, så oi, nå kjører han i 5 knop, så han tar jo flere timer til å flytte Trondheim, men så kommer han rundt neset, og i smuler av farvann, så gir han båndpinne igjen. Så da vil posisjonen og farten ikke si så veldig mye. Og det er problemet med GPS også, som bilnavigator. Det oppgir en gjennomsnittlig fart på den veien, men ikke sikkert at du kan holde gjennomsnittlig fart. Men vi har noe annet vi kan bruke. AIS som et automatisk identifikasjonssystem. Alle skip de sender ut et VHF-signal hvert 30 sekund. Det inneholder fart, kurs, posisjon og ankomst. Dette benyttes for å vise symboler av andre skip eller elektroniske kart. Ideen er at de er tryggere ferdsel. Det finnes masse sånne her laget av det firmaet som vi laget denne applikasjonen for. Jeg har jobbet sammen med han med dette systemet her. Og forstå hvor er linken? Linken. Jeg skal få kjapp. Den. Yes. Sånn ser det ut. Moldefjord. Romsdalsfjord. Julsund. Sekundfergen. Hvem kjører her? FS Stormy. Rana Express. Fiskebåt sikkert. Roma Quest. Nei, det er sikkert en supplybåt. Og så ligger noen båter i Kristiansund. Se, nå er klokken 3. Hurtigruten, her er en Nordgangsfjord. Linnabanken, kan se, har vi Hurtigruten her? Nei. Kanskje ikke tis. Vi ser, hvor er Hurtigruten nå klokken 2? Nå er vel på vei oppover kysten. Vi tenker oss, det var ikke den. Klokken er 12:30. Nå skal man være i Ålesund. Man går ikke til Geiranger nå, gjør han det? Nei, for her inne ligger det dykkerservice, Geiranger. Det er denne fergen, og det er en annen ferge. Klokka skal ikke møte det. Jeg har mistet en hurtigrute, ja. Det er systemet.
sted hvor du kan søke også, da. Jeg mener at Kristusen skulle vært et sted her. Det er bekymringsfullt at du ikke klarer å finne den. Ja da, du har i hvert fall hele skipstrafikken. Men i hvert fall så får vi vite hele skipstrafikken langs kysten. Vi har jo en sydgående hurtigrute. Det finnes noen der du kan oppgi navnet på båten, og så finner han båten for deg. Mye ferger. Du ser hele skipstrafikken her. Greit. Så det er dette, og det her bruker sånn AIS. Og det er Oddstøl, det firma Kristiansund. Det de har gjort, de har satt opp sånne antenner. Så tar jeg plukker opp all skipstrafikk, og så kan de da har de posisjonen til båten, og så lager de systemer som på vestbase, som da de sender SMS til folkene på vestbase i halvtime før båten kommer inn. Så når båten passerer et område her ute, så går det melding til vestbase, så har en fyr kan sitte og se på fotballkamp, og så kan han køre ned rett før båten kommer. Slipper å sitte ned på havna på vann. Og det er også viktig, inni fjordene, så ikke sikkert at du ser motgående båt, men da vil du få vite på AIS at han kommer noen svinger, så du kan slakke av slik at du slipper å krysse det krysskibet på et uheldig sted. Så det her gir grunndata. Og hurtigbåtene kan selvfølgelig vises på kart, som vi så. Og vi har en webløsning som gjør det, den som vi så der. Men vi skal estimere ankomsttiden. Så vi har posisjon og vi har fart, men vi vet ikke hva som skjer fremover. That's the problem. Vi sitter på hurtigbåten. Normalt skal han kjøre 30 knop, men på grunn av bølgen kjører vi saktere. Så vi er på vei fra Kristiansund, rundt neset her. Og vi er redde for at det her vil føre til store forsinkelser, og så spør vi kaptein. Men så sier han, slapp av, vi kjører sakte nå, bare vi kommer rundt neset her, det er en fjorden, så skal vi i bånd pinne igjen. Han svarer ut fra erfaren. Han vet at dette er et utsatt punkt, men det varer ikke så veldig lenge. Vi skal lage et system som gjør det samme, bygge opp en erfaringsdatabase ved hjelp av big data, og så kan gi samme eller helst bedre opplysninger enn kaptein. Så vi skal bygge en erfaringsdatabase. For hver tur registrerer vi alle posisjoner og fart, kurs og så videre. Samtidig legger vi inn data om eventuelle forsinkelser. Så da sier vi kjører en tur, så har vi posisjon, hastighet, forsinkelse. Så la oss si nå da at vi etter første tur er kommet 4 minutter forsinket til Trondheim. Over alle disse posisjonene. På neste tur så hadde vi 6 minutter forsinkelse. Da har vi minimum 6 minutter. Det vil selvfølgelig være etter hvert være forskjellig på forskjellige steder, men vi forenkler nå gjennomsnittlig på 5. Så vi har fått noe mer data inn i erfaringsdatabasen. La oss nå anta at været er dårlig på tredje tur. Vi ligger bak turen som har 6 minutter forsinkelse. Da bruker vi det som et estimat. Bedre enn rutabell, vi vet at vi i hvert fall er 6 minutter forsinket. Men la oss si at vi på den fjerde turen har fint vær, og følger fart og posisjoner lik den første turen. Da estimerer vi, hvis vi ligger lik, 4 minutter forsinkelse. Her estimerer vi 6. Men det kan hende vi kommer 30 minutter forsinket likevel. Det kan hende vi kommer rett frem likevel, men vi bruker det som er de beste data vi har. Under ekstreme forhold, skikkelig skitvær, så kjører han ikke denne ytre utsatte ruten. Da kjører han innenfor kysten.
første gang det her skjer, så har vi ingen data, vi vet ingenting. Men andre gang det skjer, allerede her, så sier vi, forrige gang vi var i denne posisjonen her, så kom vi 30 minutter forsinket til Trondheim. Slik at systemet lærer av tidligere erfaringer. Så vi har et system, adaptivt system, tilpasningsdyktig system, som lærer ut fra data. Ålstø elektronikk i Kristiansund, som nå kjøpte Elmo, tror jeg. Vi har laget det i samarbeid med høyskolen. Og sånn ser terminalen ut. Rutetid, beregnet ankomst, den har vi beregnet ut fra disse dataene vi nettopp har sagt, ut fra databasen, og vi anslår at man skal gå med en gang han kommer. Så vi bygger en erfaringsdatabase også for hver båt og hver rute. Nå kommer det en ny båt i ruten, så har vi data om den, men da bruker vi snitt på de andre båtene. Grunnen til at vi bruker båtegenskapene er at de har litt forskjellig maskinkraft, og de større båtene tåler mer sjø enn de mindre båtene. Selv etter noen uker, så har vi gode data. Nå har vi 5 år med data, men selvfølgelig, de 11. dataene er mindre interessante. Det kan ha skjedd ting med båtene, og så videre. Det kan skje ting med ruten, så vi prioriterer de siste data. Men klart at hvis det var 5 år siden de kjørte inn på Tysnes, så må vi bruke de data. Så vi prioriterer nye data over gamle, for å ta hensyn til endringer. Det vi ser er at vi nesten kan estimere ankomst på minutt. Det er selvfølgelig vi ikke kan estimere de uforutsette hendelser. At båten kjører med 30 knop, så sier det pang, og så går akslingen til helvete. Båten stopper opp, det kan ikke vi forutse. Men altså har vi vær og vind, til og med maskinfeil, la oss si at vi har problemer med maskinen, og kjører med halv hastighet, så vil de veldig fort finne ut, åja, forrige gang det her skjedde, kom vi så mange minutter forsinket. Det kan vi bruke. Et problem med det systemet vi har nå, det er at vi har ingen data før turen starter. Når båten ligger på havnen i Kristiansund eller Trondheim, og skal starte, først når vi begynner å kjøre, så kan vi sammenligne med tidligere data. Men det er ikke noe problem. Jeg vet ikke om de har gjort det. Om de har, og vi snakket om det, vi kan registrere værdata, spesielt vind og vindretning. Og da kan vi si, vel, forrige gang det var så sterk vind fra vest, så kom vi 35 minutter forsinket. Så kan vi legge inn det estimatet med en gang. Så modellen vår kan brukes også på vind og værdata. Kan vi bruke denne metoden også for andre anvendelser? Når bussen fikk ned til å komme. Her er eksempel fra Bybanen i Bergen. Her står det flott elektronisk skilt som forteller at når neste bane kommer. Men vet du hva det her er? Det her er rutetabell. Elektronisk visning rutetabell. Det er jo et latterlig system. Altså, vi kunne ikke tenkt opp en plakat. Det er litt sånn med disse skiltene MRF har når neste ferge går på bryggen rundt omkring. Det er også rutetabell. Og det er klart at det ikke er noe i veien for å legge inn dette systemet her. Vi vet jo hvor trikken er, den sender ut et signal. Det må de ha på grunn av trafikkavviklingen. Og vi kunne da bruke det signalet, og så kunne vi selvfølgelig bruke hastighet og regne ut kilometer og tid, men enda bedre vi bruker erfaringstall. Så i rushtiden så vil vi oppdatere det tallet hele tiden, ut fra at trikken kjører sakte. Nå, trikken i Bergen er litt bedre, den har prioritet på veiene. Mens det var en buss, så er den avhengig av andre biler. Den kjører ofte i de samme feltene, så bussen vil være mer trafikkavhengig. Og fergene for eksempel, no problem, de kjører frem og tilbake av fjorden. Hvis fergen er forsinket, så kan vi bruke det systemet her til å beregne når han kommer, og også når han vil gå. Slik at vi oppdaterer den rutetabellen hele tiden. Sånne adaptive system, de kan lages i mange sammenhenger.
skip nå. Ute i Angvik som lager møbler. Så får vi beskrivelse av et prosjekt. Altså det er møbler til en eller annen båt. Så gjør vi et estimat på forhånd. Hva vil det her koste? Og det er viktig, for det er jo den prisen vi får på møbler. Bommer vi, kan det hende vi tjener mer penger enn vi trodde, men mer sannsynlig at vi bruker mer penger enn vi trodde, så vi kanskje taper penger på dette prosjektet. Og så gjør vi en etterkalkyle. Da ser vi på hva vi brukte i råvarer, og ikke minst tid, arbeidslønn. Så lager vi en feedback loop, slik at vi kan bruke det vi lærte i det første prosjektet, i det neste prosjektet, og så videre. Og her skal vi bygge opp noe tilsvarende system som det her. At systemet kan hjelpe til å gi gode estimat. Så systemet kan si, det her prosjektet ligner litt på det prosjektet og litt på det prosjektet, men det er mest det. Vi tar tiden på det prosjektet og prisen på det, og så legger vi til litt på det andre. Så vi kan komme frem til, jeg tror vi skal komme frem til helt nøyaktig estimat. Igjen, kan ikke vi ta høyde for at det blir gjort feil i produksjonen, at maskiner svikter og sånne ting, men vi kan ta høyde for at under normale forhold, så bør vi kunne estimere hva dette prosjektet vil koste helt nøyaktig. Råvarene har vi, men vi kan også estimere produksjonen og administrative kostnader. Og det er klart, dette her er veldig viktig for å få lønnsomhet inn i bil. Gode data er viktig. Og etter hvert vil vi jo ha masse data her om prosjekter, masse kalkyler som vi da kan bruke inn i dette her. Så her får vi volum store datamengder som gjør at vi kan på forhånd gi helt nøyaktig estimat, og selvfølgelig det bruker vi også for å sende tilbud til kunden. Yes. Er det noen spørsmål til det her? Det er jo liksom eksempler på big data, begge disse to casene jeg har her. Selv om det ikke er så veldig store datamengder. Problemet med å montere veldig store datamengder er at du trenger de million datamaskiner som Google har, som vi ikke har. Det er heller ikke så vanskelige system å lage. Det der er proof. Reading-systemet laget vi på en uke eller to, mer som et sånn hobbyprosjekt. Og det her var det Oddstøl som laget når jeg var med som konsulent og beskrev disse ideene for sånn adaptivt system. Så det her tok vel ikke lange tiden, en månedstid å lage. På grunnlaget her er dette AIS-systemet som gir alle data, og grunnlaget for proofreading er at vi kan hente data fra nett. Mens dette systemet her er mye mer formalisert og gir mye mer eksakte svar enn det andre. Og forholdet med sånn system er at det vil selvfølgelig aldri være dårligere enn rutetabellen. Hvis du ikke har data, så faller du tilbake på rutetabellen. Men etter hvert, vi så jo, vi tenkte det skulle ta en stund før systemet begynte å bli bra, men allerede etter to uker, så har systemet vært gjennom de fleste hendelser. Da kunne de estimere forsinkelser helt ned til minutter. Så akkurat denne her saken med NRK, det var litt spennende, for da hadde vi estimert at båten skulle komme noen sekunder for sent, eller noen minutter for sent, og så vi sto der med klokken, og så vi akkurat når det kom. Og det traff vi på minutter. Crowdsourcing tar vi i neste time, da tar vi pause til kvart over, så på 5 minutter ekstra, eller jeg går over 5 minutter. Sent på dag, vi tar det her etterpå. Ja, vi kan se på hva vi har igjen. Vi er kommet til kapittel 62. Vi har dette her, vil vi få se, sannsynligvis så gir oss litt tidlig i dag, så tar vi det her neste mandag. Også det her små kapitler, så vi har ikke så mange forelesinger igjen. Planen som dere så sist, den ligger
forelesning skriver jeg på 25. her. Men det er hvis de ikke kommer i mål, men det ser sånn. Yes. Da. Yes, pause till kvart över.